could work on something to say. David, you already did? Oh my God, I'm late. E para si logo. Nina Shilane. The Nina, one of the Nina, and Nina of Nina. Please welcome. I will do the speech in behalf of my husband. Kjære Linette, gratulerer med konfirmasjonsdagen. Dette en stor dag som jeg vet at du lenge har gledet deg til. Og jeg takker deg for at du kan feire denne dagen med deg som tante og som dine. Du har alltid vært en søt, men litt makulert jente. Med masse energi, høy stemme og et fantastisk smil. Nå som du nærmer deg voksenlivet, så håper jeg at alle dine ønsker og håp for fremtiden blir oppfylt. Husk at jeg og resten av familien alltid vil være her for deg, uansett hva. Jeg er glad i deg. So we're gonna have a little program for tonight. We have some dance. Yeah. Mr. John. Maybe Mr. John is going to dance too later. And we're going to have some songs. Somebody is going to sing for the net, I think. But I was asked by your father to make a speech for you right now. So we just have... Okay. Linette, I remember when you were a baby. Jeg husker når du var baby. Og du var en av de vakreste babyene jeg har sett. Og så var du krøllig. Og jeg tenkte, yeah! Det er familien som var krøllig. Men så er det en dag du spurte meg, hva heter du igjen? Og da sa jeg, tante Glenda. Åh, sa du, det må du huske på. Glenda betyr vakker på Filippinene. Glenda means beautiful in the Philippines. And she don't remember my name. So I told her that I'm Aunt Beautiful. Isn't it, Linette? And remember that. And Linette, I remember you told your sister, someday you have your plans made up for the future, and you said that you're going to have to take the driver's license. And Ronald said, not me, but you can drive me. And you said, yeah, I can, but you have to pay me. You cannot sit with me for free. Because I have to pay the gas and the toll. That's how smart this girl is. She's like, money, money, money. Yeah, and it's good, you know. But anyway, I wish you the best. You are such a beautiful, lovely young lady who knows what you want. You're sociable, you're pretty. You're gonna come a long, long way, my dear. Okay? I wish you the best. Yeah. I have a little song. I didn't prepare for this song, but I remember my brother. The first time he laid eyes on Linette,
I think this is the way he felt that time. To me, you're just a miracle I see. I hold you in my arms and can't believe that you have always been my dreams come true. Loving you forever is all I do. The miracle is you. Okay. Memorias del Mar. Tante Elaine, are you ready? No. Så dropper du alt du gjør og kommer for å hjelpe meg.
Du er alltid der for meg, og jeg er veldig takknemlig for å ha deg i livet mitt. Du er snill, omtenksom, hyggelig, ren og noen ganger irriterende. Men uansett så er jeg veldig glad i deg. Vi krangler noen ganger iblant og snakker ikke på flere timer, men det er bare søsterkjærlighet. Jeg husker den første skoledag når du og jeg skulle gå i samme ungdomsskole. Vi hadde det gøy i friminuttet sammen, men etter et år så skulle jeg starte en ny skole. Og jeg savnet å være med i friminuttet og måtte vente til at du kom hjem for å være med deg. Men jeg håper du får den beste dagen og koser deg så mye. Jeg er veldig glad i hele mitt hjerte. Kamer late na ako nag-video kaya kundi na pagkain.